President, interpellanten Halleraker tar opp en meget viktig sak i dag, som går på veistandard i Norge, og har et utsagn om at kvaliteten må minske risikoen for ulykker i alle fylker, og det skal være likt. Og vi er alle enige om at enhver ulykke i trafikkulykke er en tragedie, og den skal minskes. Men da er det spørsmål hvor vi skal få det til. Vi vet at noe av det skyldes veistandarden, vi vet at noe skyldes føreren, vi vet at noe skyldes føret, og det er ikke faktorer. Men det som vi i alle fall kan gjøre noe med, det er ikke bare veistandarden, riktig nok. Jeg er glad for at statsråden har tatt opp nettopp dette også med kjøreopplæringen for ungdom i dag, og fokuserer sterkt på det. Det har jeg også stor tro på. Men det er ikke til å komme forbi at når veistandarden er dårlig, så fører det til ulykker i mange tilfeller. Vi har alle nullvisjon, og den må vi håpe vi kan i hvert fall komme nærmere. Vi har en standard på veiene i Norge, vi har det, men vi vet at den ikke er fulgt opp. Og når den ikke er fulgt opp, så er det fordi at det ikke har vært midler til det. På den måten som vi har brukt midler til samferdselssektoren. Statsråden i sitt svar refererer til at det bygges blant annet midtdeler 25 km i 2011. Ja, midtdelere er veldig bra. Jeg må innrømme det at for noen år siden så hadde jeg ikke sans for midtdelere, men det er lov å snu, som det heter, og jeg har endret syn på det. Jeg er sterkt for at midtdelere er en av de viktigste tingene for å unngå trafikkulykker. Ellers så svarer statsråden med redusert hastighet, noe som jeg har langt mindre sans for. Den statistikken som viser dette her, den er nok ikke helt etter min oppfatning basert på virkelighet i ett og alt. For det er ikke alltid din egen fart som betyr noe, men det er altså massen som kommer imot deg når du har en ulykke som kan utgjøre mye. Så sier statsråden at veiene blir bedre. Ja og nei. Jeg hadde gleden av å kjøre fra Oslo til Larvik og retur i påska, og det var en fryd, det skal jeg være enig i. Der har veiene blitt vesentlig bedre. Men halvannen måned tidligere så hadde jeg også den tvilsomme fornøyelsen å kjøre fra Steinkjer til Vikna over Høylandet, der det plasserer i snitt 17 trailere per dag med fiskelast. Og med de smale veiene, med de svingene, med det telehivet, så må jeg si at det må være en utfordring av dimensjoner for dem som frakter fisken på det området her, eller på den distansen. Så noen veier riktig nok blir bedre, men det er veldig mange som blir dårligere fordi at vi ikke har tatt høyde for den trafikkøkningen som har vært igjennom alle de år. Og der kan vi ta med mange år, tror jeg. Etterslepet blir nok ikke tatt igjen i løpet av dette året heller, har jeg ingen tro på. Etterslepet er så enormt, både på riksveier og på fylkesveier, som det har blitt nå i dag da. Hva kan vi så gjøre med dette her? Og jeg skjønner godt at statsråd Kleppa utbryter frustrasjon av og til når de måtte svare på de dårlige veiene i Norge, de dårlige jernbanene i Norge. For ca. 10 år siden så innførte vi handlingsregelen. Og da ble det samtidig sagt at de midlene, 4%, skal brukes til infrastruktur i Norge og til forskning og utdanning. Vi kan gå etter og se hvor mange prosent som er brukt til infrastruktur. Det er svært lite. Vi har fått en velstandsøkning, ja, på den sosiale siden i Norge, som er enorm i forhold til resten av både Europa og verden. Men vi har forsømt oss på infrastrukturen. Og jeg tror ikke det at vi kommer ut av dette her før statsråd Kleppa lykkes vesentlig bedre i forhandlinger med Finansdepartementet om å få mer midler til infrastruktur. Så da er det virkelig å stå igjen og håpe at i revidert budsjett, som antageligvis forhandlingene er ferdig med nå, har statsråden lyktes i å få langt mer over til veiprosjektene våre i Norge. Takk.